bedrer seg og blir bra etter hvert. Jeg trodde i min blåøydhet en gang i tiden at når vi fikk internkontrollbestemmelser, så var det, trengte vi ikke ha noe mer internkontroll, eller jeg mener tilsyn. Trengte vi ikke ha mer tilsyn. Da tenkte jeg at nå går det bra. Det har ikke gjort det helt ennå. Derfor er det bra at noen utfører tilsyn, og at Nettverk for miljøet og folkehelsearbeid har tatt initiativet til å faktisk ruste opp kompetansen i kommunene. Både hos de som jobber med, eller burde jobbe med tilsyn i kommunen, og rett og slett gi kommunen selv et tilbud til å være med på å få en kartlegging av situasjonen i sine skoler. Så det har de gjort og utført, og vi setter veldig pris på det i direktoratet. Dere blir på en måte liksom forlenget arm, for, ikke fordi at vi er en tilsynsmyndighet, men fordi at vi har utarbeidet veiledere i hvordan føre tilsyn med miljøet og helsevern, og veldig opptatt av å få oversikt over situasjonen ute. Og da har vi fått han Rune Skatt, som er spesialingeniør i Bærum kommune. Han har jobbet der i en god del år nå, og også vært et aktivt medlem i dette nettverket NEMFO, også som styremedlem, og jobber med å opprettholde, vedlikeholde, webside og så videre. Så da hører vi gjerne på deg, Rune, hvilke erfaringer dere har gjort dere i etterkant av den tilsynskampanjen. Det tror vi kan være nyttig både for lokale og sentrale helsemyndigheter. Vær så god. Takk for det. Hører dere meg? Er jeg på? Ja, bra. Riktig som du sier, jeg får takke for invitasjonen til å representere NEMFO her i dag. Tilsyn er viktig. Det er viktig at vi i kommunene er ute på tilsyn. Tilsyn er et godt virkemiddel til forbedring ute. Miljørett og helsevern har vært nevnt her i dag, som så på lista at det var mange ukjente navn for meg. Jeg tenkte miljørett og helsevern som begrep. Er det ukjent for veldig mange? Hånden i været, bare for å se. Miljørett og helsevern er kjent. Det var veldig, veldig bra. Kjempebra. Når jeg forberedte dette her, så kom jeg på en veldig lur idé, for jeg hadde litt lyst til å involvere dere. Har også mulighet nå til å involvere de som sitter og følger streamen. Det var en veldig lur idé i går. Jeg vet ikke hvor lurt det er i dag når vi skal prøve dette her. Men den digitale verden som Knut Helge snakket om, så må man jo prøve å kaste seg ut i det. Så det kommer et spørsmål til dere i løpet av foredraget. Så det gjelder å ha mobilen klar og så prøve å svare på det. Det er høyst uformelt og høytidlig. En liten test, kan man si. Sånn er det. Jeg jobber altså til daglig i Bærum kommune med miljørett og helsevern, men også styremedlem i NEMFO. Jeg har bare lyst til å si kort om NEMFO først. Navnet er nytt, men foreningen som sådan har røtter tilbake til 1980-tallet faktisk. Så det er en ærverdig forening blitt. Vi er ca. 220 medlemmer, et faglig nettverk. For alle egentlig som er interessert i miljørett og helsevern og folkehelsearbeid, kan bli medlemmer hos oss. Jeg har ikke noe ansatte, vi har et styre på 7 personer, men vi har ingen ansatte, ikke noe sekretariat, så det er mye jobb på dugnad. Vi jobber med å formidle kunnskap og informasjon til medlemmene våre, og også bidra til utviklingen av fagområdet miljørett og helsevern, som Finn var litt inne på. Vi ønsker å bidra i høringer og i grupper som opprettes, i prosjekter, så ønsker vi på en måte å representere kommunene og komme med kommunenes erfaringer inn i det vi har ønsket. Vi ønsker også å være en pådriver overfor nasjonale myndigheter, og vi prøver å ha samarbeid med andre foreninger som har overlappende interesser som vi har. Så det var litt kort om det. Vi arrangerer en årskonferanse. For 2018 så skal den være i Alta faktisk.
Så der er det bare å melde seg på. Temaene for den konferansen er også åpent for å komme med innspill på. Vi jobber med det nå. Vi utgir et tidsskrift 2-3 ganger i året som heter Miljø og helse. Nettsiden vår sto nemfo.no. Og vi er også på Facebook. Tilsynskampanjen. Folkehelselovens paragraf 9 gir kommunene et tilsynsansvar som skal føre tilsyn. Når man snakker om tilsynskampanjer, så er det ofte statlig tilsynsmyndighet som utfører, eller som vanligvis utfører kampanjer, landsdekkende kampanjer. Man tenker da på arbeidstilsynets kampanjer, tenk på mattilsynets kampanjer. Og det gir en, ja, ofte store kampanjer, landsdekkende, gir god mediedekning. Altså, det blir godt kjent blant alle, og det er en, ja, det har en god effekt. Så det vi så at vi ønsket, altså, kan kommunene få til noe tilsvarende? Kan man få til en landsdekkende? Vi så jo, i miljøet så har vi helseetaten i Oslo, som i en årrekke har gjennomført tilsynskampanjer for sine bydeler. Samarbeid med bydelene, og får til et samarbeid om tilsyn. Noe av tanken vår var på en måte, kan vi løfte det takk opp? Kan NEMFO være med å bidra til at det blir en landsdekkende konferanse? Nei, tilsynskampanje hvor vi kan få med mange kommuner. Spennende tanke. Også noe vi prøvde å ønske å få til. Vi vet at kommunene er forskjellige både i størrelse og organisering. Så det er masse utfordringer. Men vi ønsker å prøve det. Fordi i og med at kommunene er så forskjellige, så blir det også veldig ulik praksis i kommunene. Så det som kan man på en måte gi et avvik i en kommune, kan gi en annen merkning i en annen kommune. Så det å få til en ensartet tilsynspraksis på tvers av kommune- og fylkesgrenser er et mål, da. Også dette med økt frekvens på tilsynet. Som jeg sa, så er tilsyn et godt virkemiddel til forbedring, men kan være ressurskrevende. Om bakgrunnen for valg av tema inneklima i skoler. Vi mener at det er et viktig folkehelsetiltak. Inneklima er viktig for prestasjon og arbeidsevne. Dette er jo kjent. Også var det viktig å velge tema fordi det har et nasjonalt fokus allerede. At dette med betydningen av inneklima på barn og unges helse var langt fremme. Og så nevnte Helsedirektoratet også disse kartleggingene som er gjort i samarbeid med Utdanningsdirektoratet, at kartleggingen viser at det er masse avvik. Kommunene gjør ikke nok for å følge opp forskrift om miljø- og helsevern i skoler og barnehager. Og i tillegg så mener vi også at fylkesmennene ikke prioriterer tilsyn med da kommuner som kanskje ikke gjør den jobben de burde ha gjort. Regelverket som hjemler tilsyn, folkehelseloven, har blitt nevnt. Så er det paragraf 25 i forskrift om miljø- og helsevern i barnehager og skoler som sier at kommunen skal føre tilsyn. Så har vi også hørt at annet lovverk som ivaretar elevenes arbeidsmiljø, både opplæringsloven og arbeidsmiljøloven og plan- og bygningsloven. Kommunene har flere roller. De driver skoler, de eier skolebygninger, og de skal også føre tilsyn.
Så det er viktig med god organisering, altså det organiserer tilsynsmakten vekt fra de som driver og eier skolebygning. Gjennomføring. NEMFO med medlemmer satte ned en arbeidsgruppe, og vi satte opp følgende bestemmelser i forskriften som tema. Intern kontroll, rengjøring av likehold og inneklima og luftkvalitet. Med utgangspunkt virksomheten skal ha tilfredsstillende inneklima, herunder luftkvalitet. Det ble valgt en tilsynsperiode fra oktober 16 til mars 17. Og denne gruppa utarbeidet alt som var av materiell og en gjennomføringsplan. Det vil si at det ble laget en pakke, en tilsynspakke til alle, som alle kommuner fikk tilbud om å være med på. Med alt av brevmaler, sjekklister, tilsynsguider, intervjuguide, rapportmaler. Det ble rett og slett laget en pakke som kommunen da kunne ta tak i. Muligheter da for å måtte da tilpasse det sin egen kommune, men mye av jobben var da allerede på en måte gjort. Så ble det, som Finn sa, to tilsynsveiledere kom omtrent samtidig, og da med utsendingen av de, så inviterte også Helsedirektoratet til alle kommuner til å være med på den tilsynskampanjen. Planlegging, gjennomføring og oppfølging måtte da kommunene selv gjøre. Vi i NEMFO tilrettelegger for et samarbeid og en erfaringsutveksling på et forum som vi har på nett. Så da var tanken at man da skulle samarbeide der i forhold til hva som er avvik, hva som er anmerkninger, og få til gode diskusjoner og erfaringsutveksling. Resultater. Tolk og vi fikk en påmelding fra 125 kommuner. 112 kommuner deltok. 26%. Kanskje litt skuffet over den andelen som ønsker å være med på dette. Men det kan være mange grunner til at en kommune ikke ønsker å være med. 85 kommuner var i tillegg tilknyttet interkommunalt samarbeid. 22 kommuner sa på undersøkelsene at de har gjennomført tilsyn de ellers ikke hadde planlagt. Fikk gjennomgående gode tilbakemeldinger på kampanjen generelt og på materiell. Og 9 av 10 kommuner av de som var med ønsket da flere kampanjer. Hovedsakelig så er det Miljørødt helsevern og kommuneoverleger som har vært involvert i tilsynene. Og så ser vi dette med rollekonflikter, at større kommuner og IKS-er interkommunalt samarbeid ofte ikke opplever noe rollekonflikt i forhold til tilsyn med egen kommune. Nå var det for få mindre kommuner til at vi kan trekke noen konklusjoner i forhold til det. Og så ser vi at det har vært snakk om samarbeid om tilsyn her. Det har vært liten grad av tatt initiativ til samarbeid med andre tilsynsmyndigheter. Så det går litt på dette her med, ser vi at vi har spredd ganske bra over hele landet, kommuner som har deltatt. Men hvorfor fikk vi ikke flere til å delta? Så det kan kanskje dere hjelpe oss med. Gå inn på den nettadressen, taste inn koden og velge et svaralternativ. Jeg er klart spent på om dette funker, men
menti.com 68 75 44. Ok, hvis vi ser litt på resultatene av de som har sendt inn spørreundersøkelsen, så ser vi at siden alle kommuner skal sende ut informasjon om tilsynskampanjen til alle skolene i kommunen, så har skal 1462 skoler ha fått informasjon om at vi har hatt et tilsyn. 467 skoler har hatt tilsyn, 261 barneskoler, 82 ungdomsskoler, 98 barne- og ungdomsskoler og 26 videregående. Tilsammen så er det gitt 872 avvik fra forskriftskrav, og de er delt inn i kategori inneklima, 235 avvik, internkontroll, 171, vedlikeholdsavvik, 121, rengjøring, 104, radon, 85, og så var det også gitt en del andre avvik som det var åpning for at kommunene kunne gjøre. Nå var denne undersøkelsen primært rettet mot om dette med tilsynskampanjer er noe NEMPO skal gjøre mer av. Derfor har vi ikke gått veldig i dybden på de svarene som er gitt. Det ville blitt alt for stort. Vi har fått tak i et par oppsummeringsrapporter både for Oslo og Bærum og en kommune til. Og så har vi sett av de diskusjoner som fremgår på nettverket vårt, at disse tingene går igjen. Manglende kartlegging av inneklima. Det er manglende dokumentasjon som på tilfredsstillende inneklima. Mangelfull kommunikasjon mellom de som eier skolen og de som drifter skolen. Mangelfullt renhold, ikke samsvar mellom renholdsplaner og praksis, og ofte mangelfullt renhold knyttet da til sambruk og utleie. Mangelfull internkontroll og avvikshåndtering. Manglende risikovurdering av fysisk skolemiljø, her er det inneklima. Manglende rutiner for håndtering av klager på inneklima. Mangelfulle eller manglende vedlikeholdsplaner. Skole med inneklimautfordringer som er sett på tilsyn, og manglende godkjenning. Spørte vi litt om hvordan kommunene hadde tenkt å følge opp avvikene. 50% av kommunene sier at de ønsker å følge opp avvikene med vedtak om retting. 25% sier at de ønsker å ikke bruke vedtaksmyndigheten, men ønsker å følge opp tett uten å bruke det. Og så har vi de som ikke er godkjent, så har det kommuner som sier at avvikene må lukkes før godkjenning kan gis. Og så er det også i forhold til at man kan trekke tilbake godkjenninger, så er det også noen kommuner som har gjort varslet det. Oppsummering. Tilsynsarbeidet på tvers av kommune- og fylkesgrenser er mulig å få til. Så det er noe vi skal ta stilling til ganske snart, om vi skal kjøre nye kampanjer. Sannsynligvis så gjør vi det. Det er viktig for å få til en mer ensartet tilsynspraksis rundt i kommunene. Vi har fått flere kommuner til å føre tilsyn. Ikke så mange, men noen. Vi har fått enda mer fokus på inneklima i skolen. Men dette med å få, hvordan man skal få kommuner til å bidra, der har vi en utfordring. Så hadde det selvfølgelig vært interessant å tatt en etterfølgende undersøkelse nå, og sett hvordan det gikk med de avvikene som ble gitt. Og det er noe vi også skal diskutere. Og rapporten er tilgjengelig på nettsiden våre. De har også oversendt direktoratet sammen med erfaringer som vi har med bruk av forskriftsverket i forhold til den jobben som dere gjør i forhold til endringer i harmonisering i regelverket. Dere har vært med på en avstemning. Og
Det er de fleste tror at det er alternativ 2, som jeg ikke klarer å lese, for det er så liten skrift. Men dette kan vi legge ut, kan vi legge ut etterpå. Manglende ressurser og manglende, og etter der igjen så var det manglende, var det voldsomt, en liten skrift det skal være, ja. Men manglende ressurser er helt klart det er det viktigste. Ja, tilsynsmaterialet er tilgjengelig på nettsiden våre, og det er også tilgjengelig for kommuner som nå ønsker å se at som ønsker å gjennomføre det i ettertid, det er som mulig. Har dere ytterligere innspill, så kan dere nå bruke, når det kommer opp et nytt spørsmål, hvis dere har kommentarer eller innspill som dere ikke ønsker å si i plenum her, så kan dere skrive inn det, så vi ser hva vi får gjort med det. Ja, fint runde. Takk skal du ha. Kjempeviktig arbeid NEMFO har gjort, så vi håper at dere faktisk kan ta initiativ, eller dere gjør det sikkert også, til å finne ut et nytt tilsynstema som dere kan invitere kommunene til å være med på. Veldig bra. Det prøver jeg. Takk skal du ha. Takk, takk. Da er vi litt på ettertid, og da blir det veldig litt igjen av lunsjen, men da kan dere ta Rune etterpå. Arbeidstilsynet. Det har banet vei for tilsyn med arbeidsplasser i Norge og hatt virkemidler til å kunne gjennomføre krav om utbedringer. Mange ansatte og barn, elever i skole og barnehager, skylder stor takk til arbeidstilsynet for deres innsats. Hva kan andre tilsynsmyndigheter lære av deres tilnærming til problemer i virksomheter for brukere som ikke kan velge hvor de vil jobbe eller være selv? Altså, eller og heller ikke blir hørt. Da gir vi ordet til overlege Tor-Erik Danielsen i Arbeidstilsynet til å si noe om det. Vær så god. Tusen takk. Jeg heter Tor-Erik Danielsen, ja. Jeg har vært ansatt i Arbeidstilsynet ett år, så den introen var litt sterk for meg. Altså, jeg kan ikke ta ansvar for det som har skjedd før min tid, men jeg har fått ærefulle verv å dele med dere de erfaringer som Arbeidstilsynet har med tilsyn med skoler og barnehager. Men i og med at jeg er doktor og skal snakke om tilsyn, da, så hadde jeg lyst til å komme med noen innledende betraktninger i forhold til helse, fordi at vi har diskutert veldig mye årsaksforskning, utfordringer i forhold til kunnskap. Men det vi vet ut fra levekårsundersøkelse er at ansatte i skoler har mer inneklimaproblemer enn andre arbeidstakere. Det vi vet er at det er en økning av astma og allergi blant barn og unge, av ulike årsaker, men det er disse som oppholder seg i skoler og barnehager. Så uansett så synes jeg vi skal si at det som er bra for de med plager er bra for alle. Og det er, også kan være et utgangspunkt i forhold til helse, og så er det viktig å jobbe med detaljer og kunnskap for å forbedre, men det er noe av bakteppet vi har i forhold til dette perspektivet og grunnlaget for denne dagen. Her er Arbeidstilsynets tilsynsprosess. Jeg skal ikke si så veldig mye om det. Men i forhold til skole og barnehage så gikk man ofte den veien her til høyre. I mye sterkere grad enn det som er vanlig i forhold til tilsyn. Altså at man finner grunner til at ikke skolene eller skoleeier fulgte regelverket. Som da kan føre til ulike tiltak i etterkant av det. Det som regel fører til er pålegg om oppfølging og utbedring av eventuelle utfordringer. I tillegg til tiltak i tilsyn så har også Arbeidstilsynet mulighet til å diskutere perspektivet premissgivning, altså diskutere med hvordan samfunnet skal være styrt på et viktig område som det vi snakker om her. Man kan utøve veiledning helt uavhengig av å være på tilsyn. Man kan også selvfølgelig samarbeide, og dette bildet her er kanskje mer rettet mot sosial dumping og A-krim, hvor politiet er inne i bildet, og NAV er inne i bildet, og skatteetaten er inne i bildet. Men det er også en av linjene til Arbeidstilsynet. For når vi snakker om tilsyn, så snakker vi om 500 000 virksomheter i Norge og 15-16 000 tilsyn i året. Så det er en lang vei å gå hvis det skal dekke eller bidra til alle utfordringene. Så vi er nødt til å ha aktivitet i virksomheten, uavhengig av at tilsynsmyndighetene kommer inn i bildet. Reaksjonen har jeg sagt noe om. Det som har vært mest aktuelt i forhold til
skole og barnehager er pålegg i forhold til virksomheten, og så vet sikkert noen av dere at det også har blitt iverksatt tvangsmult, hvor forholdene har vært utenfor det som er akseptabelt, og man ikke har klart å reagere til riktig tid. Utgangspunktet, og som også jeg mener et trygt faglig grunnlag, at man, i man skal være like frisk når man går hjem fra jobb som når man kommer på jobb. Altså mitt utgangspunkt er arbeidstilsynet, og derfor blir det arbeidstaker som er hovedperspektivet. Egentlig så håper jeg at man er litt friskere når man kommer hjem, at man har hatt en fin dag sammen med kolleger og lært noe nytt og utviklet seg, at det faktisk er det som er perspektivet, at vi ikke glemmer de helsefremmende sidene av arbeidslivet. Så som da relativt ny på feltet, så ser jeg også at det har vært ganske mye aktivitet i området, altså ulike tiltak og kampanjer, oppsummert av helsedirektoratet. Så det har vært oppmerksomhet i 25 år om området, ulike initiativ, som hele tiden har prøvd å mobilisere de gode kreftene på områdene. Det var bakteppet. Så litt om kampanjen, som da er noen år tilbake i tid. Jeg skal hilse fra Jan William Bakke, da, som er veldig sentral i forhold til det. Han er dessverre ikke her nå, men jeg prøver å bidra med mitt. I 2009, 91 tilsyn. 2010, 50. 11, 12, 142 tilsyn. De som ser på dette ser at det er en betydelig økning av antall tilsyn som har ført til pålegg i 2010-2011. De som har jobbet med den kampanjen sier at det er at da begynte man å gå virkelig ut i hvert enkelt skolebygg, og da påviste man da grunnlag for å gi pålegg i 92% overfor kommunene. Og det er veldig høyt i forhold til det som pleier å være påleggsgrunnlaget i arbeidstilsynet. Så status da etter at kampanjen var gjennomført var at det var tilsyn gjennomført i 143 kommuner. Og arbeidstilsynet har ikke noe sånn deltakerprosent, for når man går til en virksomhet så er man på tilsyn, så da må man få oppmerksomhet i forhold til det. 301 skoler, og 9 av 10 fikk pålegg, og det, igjen, det er en veldig, veldig høy reaksjonsrate i forhold til erfaringene våre. Jeg har tatt med noen bilder fra tilsynene. Det er mange ting som kan gjøre at det er utfordringer i forhold til inneklima. En kan være orden, det kan være snakk om kultur på virksomheten, at man tillater dette. Det kan være at bygget er greit, men at man glemmer at man har ventilasjon og tildekker da det som egentlig kunne vært en bra løsning i utgangspunktet. Det kan være, dette er et avtrykksventil, så det er jo avtrykk, men allikevel det indikerer vel at renholdet ikke er som det burde være. Og Finn, her er vel, mistenker vel at det kan være litt fukt inn i bildet, altså ikke sånn som vi vil ha det verken på arbeidsplassen vår, eller der hvor barna våre går på skole eller i barnehage. Så dette er da et praktisk eksempel på hva man ser og hvordan man ikke vil ha det i et miljø. Og hva var det som ble tatt opp i tilsynene? Kartlegging og risikovurdering, strategi og vedlikeholdsplaner, altså mye av dette gikk på det overordnet nivået. Renholdsrutiner, rutiner for kartlegging og utbedring av funn av fuktproblemer, medvirkning, få med i arbeidslivssammenheng, få med de ansatte, i skolesammenheng, få med elevene. Rutiner, oppfølging og avvik, radon, som er nevnt tidligere, samarbeid med miljørettet helsevern og BAT, altså aktivisere andre aktører som trekker i samme enden av tauet. Og så er det en litt sånn, et lysark med mange punkter, men de som jobbet med dette fant at halvparten av skolene hadde fuktskader. Svært mange av kommunene drev vedlikehold etter skippertaksmetoden, som jo selvfølgelig er en utfordring. Det reparerte etter hvert som skadene oppstår, i stedet for å tenke helhetlig og gjøre forebyggende vedlikehold. Og da mener vi det at det er en dyr form for vedlikehold. Det er en dyr form for vedlikehold hvis vi driver sånn selv, og det er dyr form for vedlikehold hvis man gjør det i offentlig sektor. Mange av skolene hadde hatt problemer med vannlekkasjer. Dårlig ble påvist i godkjente skoler, og det er kanskje en utfordring i forhold til forrige innlegg, at det var at noen var godkjent, men noen var godkjent for veldig lenge siden, men selv der fant man da avvik.
Og også at det var i mange av tilsynene ble det avdekket at kommunen ikke hadde gjennomført tiltak der det var gitt godkjenning på vilkår, altså at man skulle gjøre tiltak i etterkant. Og så en del av dette i forhold til medvirkningsperspektivet, en del av rapportene fra Miljørettet helsevern, som denne forkortelsen står for, var kun rettet til rektor, ikke kjent i kommunens administrative og politiske ledelse, som jo kan gi oss en strukturell utfordring i forhold til det. Så da med din innledning da, så kan jeg si at erfaringene, for å dele det, at vedlikehold er en viktig helsearbeid. God forvaltning, drift og vedlikehold er lønnsom for alle og nødvendig for å ivareta barnas helse. Bygningsmassen må bringes i stand og i tråd med regelverket. Jeg synes jeg snakker om ganske selvfølgelige perspektiver, men det er viktig at vi kanskje minner hverandre på det. Brudd med regelverk med hensyn til inneklima i skoler og barnehager skal da i utgangspunktet ikke forekomme. Og at man lar disse lovene som vi allerede har fått presentert, at de etterleves og spiller sammen. Og så synes jeg at selv om jeg da jobber i forhold til voksne arbeidstakere, at vi kan ikke godta, det skulle heller vært motsatt, at barn, altså man kan ikke godta at barn har dårligere fysisk arbeidsmiljø enn voksne. Jeg håper dere er enige med meg i det. Så har jeg da tatt med meg litt hvordan situasjonen er for å få noe helt nytt. Dere har sikkert hørt litt om kampanjen tidligere, men hva har skjedd de senere år? Og nå snakker vi om inneklima bredt i forhold til, nå er ikke dette er ikke særskilt for utdanningssektoren, men Arbeidstilsynet har da gjennomført i perioden fra 2012 til 2017 3571 tilsyn som har hatt inneklima som altså Arbeidstilsynet gjør tilsyn etter kontrollpunktsprinsippet, at det er kontrollpunktet man følger, og er ett av kontrollpunktene vært i forhold til inneklima, så er de registrert i den oversikten her. Det vil si at hvis du summerer en rekke nedover sånn, så blir ikke summen riktig, for mange av de tilsynene har basert seg på mange av de kontrollpunktene. Så det er da bildet, utviklingstrenden i forhold til tilsyn. Hvis vi ser da på bunnlinja, hvis vi kan bruke det uttrykket, så har det vært ganske stabilt antall tilsyn med inneklima som tema. Og så er det reaksjoner per år, altså hvor mange, jeg sa det var 3500 tilsyn, det har ført til ca. 1200 reaksjoner, altså betydelig lavere enn det man fant i skolekampanjen. Men det er også da i forhold til arbeidslivet generelt, og topp tre i forhold til reaksjon var ventilasjonsinstallasjoner, det var i forhold til kartlegging og risikovurdering, altså overordnet systemnivå, og også inneklima, tiltak og plan. Og så har jeg også fått tallene delt på næring, og da ser dere at undervisning står for 634 av disse tilsynene, med en kanskje litt, vi kan vel være enige om, en dalende frekvens i etterkant av kampanjen. Kanskje vært mer fokus i senere år på utfordring i inneklima i helse- og sosialtjenester, uten at det er veldig stor utslag på tallene, på rådataene som vi har med derfra. Så litt sånn samling av fokus, snakke med kolleger i inspektører i Oslo, tilsynsleder i Oslo og også andre som arbeider inne i feltet, at det var et fokus på skoler i Bergen i 2015, en tilstandskartlegging som Jan-Wilhelm Bakke var sentral i. Det er løpende oppfølging overfor byggherre. Arbeidstilsynet følger opp da kommunens eiendomsansvarlig i etterkant av kampanjen, som sikkert Knut Myhrer vet mer eller minst like mye om som det jeg gjør. Så er en viktig ting er oppfølging av tips innenfor inneklima, at det kommer da meldinger om arbeidsrelatert sykdom, også i undervisningssektoren knyttet til inneklima, som følges opp med de ressursene som Arbeidstilsynet har. Det er da, som jeg allerede har, i forhold til de tabellene jeg har vist, blitt utarbeidet tilsynspakker rettet mot inneklima. Det er ikke blant de høyest prioriterte satsingene i 2017, altså inneklima i skoler og barnehager.
Og så vil jeg også rette oppmerksomheten mot tilsvaret til oppdraget fra Helse- og omsorgsdepartementet til Helsedirektoratet. Hva sier det eksisterende kunnskapsgrunnlaget om barnas arbeidsmiljø, helsekonsekvenser og tiltak som Lilian da har arbeidet med? Som jeg skal hilse fra Jan William Bakke, og det oppsummerer veldig mye. Det her er en 720 siders stoff, noe sånt, som da oppsummerer veldig mye status på området. Hovedrapporten er mye kortere, men det er mange vedlegg da, som supplerer informasjonen i hoveddokumentet. Så oppfølging av tips og meldinger, tilsyn, ulike aktiviteter for å jobbe da, fram mot et godt arbeidsliv for alle. Så må jeg spille inn i forhold til erfaringer som arbeidsmedisiner, at det er da viktig å jobbe systematisk med eget arbeidsmiljø, og at kommunene da, når jeg har anledning til å si det her, som arbeidsgiver må ta ansvar for å få de gode og levende systemet på plass. Og da, igjen for å gå i det overordnede perspektivet, gode bygg er et viktig helsearbeid. Enten det er utsyn, luftkvalitet, alle elementer i gode bygg er viktige for vår velferd, da, for å bruke de store ordene, og for å gjøre samfunnet tilgjengelig. Og så hadde jeg bare lyst til å ta med diskusjonen om nybygg eller vedlikehold. Det er veldig dårlig samfunnsøkonomi å ikke drive vedlikehold, sånn at man må bygge tidligere enn man ellers ville gjort. Det er også et miljømessig perspektiv i forhold til det. Så det er bekymringsfullt hvis man legger vekt på det, og da er det en liten ball til kommunene. Hvordan skal det være hos dere? Og da tror jeg har brukt tiden min. Ja, veldig fint. Det er eksemplarisk når jeg har tidsbruken. Og veldig bra beskrivelse av hvordan dere jobber. Jeg synes det var artig med de der fire som satt på den quattro-sykkelen og var ute på tilsyn. Det er så selvfølgelig ingen fra helsesiden der, for de er ikke ute på den type. Men kunne dere tenkt dere at de hadde hektet seg på sykkelen hvis man for eksempel på nytt skulle gått gjennom og sett på skoler og barnehager, at helseinstansen kunne være en av de som satt på setet på sykkelen sammen med dere? Og det blir jo personlig, men jeg er veldig tilhenger av de som har felles interesse, forene krefter for å synliggjøre og trekke i riktig retning. Og det er noe, jeg nevnte jo det, med å synliggjøre også, for altså her er jo veldig mye av det lokale arbeidet som foregår på hver enkelt skole, på hver enkelt arbeidsplass. Og da vil jeg også si noe om at det er viktig at man involverer bedriftshelsetjenesten. Altså utdanningssektoren er jo pålagt å ha bedriftshelsetjeneste. Vi bør spilles inn her i forhold til det, fordi noen ganger så spør man hvordan samarbeidet skal være. Her har man en ressurs som har bred faglig basis og som kan brukes i denne sammenhengen. Men miljørettet helsevern, det er, nå snakker jeg igjen generelt, litt lite samarbeid mellom miljørettet helsevern og arbeidslivssida. Mange takk skal du ha. Fikk du flaske? Det gjorde du ikke. Du må ha noe havvann oppi. Tusen takk skal du ha. Tusen takk. Vær så god. Ja, da går vi kjapt videre til å presentere et av de verktøyene som statssekretæren også nevnte i sin innledning, at det var viktig å ha med tanke på, kan vi forenkle og samordne regelverket, eller har vi et system som kan se, få til en helhet i det, sånn at de som har ansvar for det, og de som lurer på hvordan forholdene er i det, fra brukerne til brukernes pårørende, og til forvalter og byggeiere har mulighet til å finne ut hvordan står det egentlig til i bygningsmassen, for eksempel i skole A. Der har New Generation Communication, som ledes av Jonas Havår, gjort et viktig arbeid, og vi i Helsedirektoratet også er veldig sans for disse lysene, fordi det er enkle å forstå og få oversikt over situasjonen. Så vi var, jeg tror vi var inne i det arbeidet allerede for 10 år siden, faktisk en sped begynnelse. Og så har dere videreutviklet det, og det pågår stadig, og det skal du si noe om, Jonas, vær så god. Takk. Er mikrofonen på? Ja, bra. Takk skal du ha, Finn. Det er riktig, det er en videreføring av flere prosjekter som har pågått tidligere. Dere kjenner sikkert igjen dette trafikklyset. Det er basert på norsk standard.
Og det måten man i dette verktøyet kartlegger tilstanden på byggene sine. Enten det er et offentlig bygg eller privat bygg. Det spiller ikke noen rolle. Det er de som har muligheten til eller ønsker å kartlegge. Så er det en veldig fin måte, en fin metode å fortelle hvordan tilstanden på byggene er. Og så synes jeg det passet veldig fint å overta stafettpinnen etter deg, Tor. Det var overlegen Tor Erik Danielsen sa det at fra de erfaringene som Arbeidstilsynet gjorde seg, så var det blant annet at vedlikehold er viktig for folkehelsa eller helsearbeidet. Og dere sa også at bygningsmassen må bringes i stand for at det skal kunne, ja, for at helsen skal kunne forbedres. Og gode bygg er også viktig for godt velferd. Så det er også grunnlaget her og utgangspunktet for at vi prøver å tilrettelegge for et godt verktøy. Og dette er et virkemiddel for inneklima. Og et veldig praktisk og enkelt verktøy for de aller, aller fleste som har med bygg å gjøre. Enten du er bruker, du er forvalter av byggene, du er eier av byggene, eller du skal føre tilsyn. Så nå skal jeg bare kort fortelle litt om IK-bygg. Og så skal jeg forsøke å holde tida, så jeg snakker på inn- og utpust da, kanskje. greit. Skal vi se hva jeg må trykke på for å få neste. Det er denne. Ja, så kort om IK-bygg først, og så er det litt om IK-bygg som et praktisk hjelpemiddel eller et støtteverktøy. Kjært barn har mange navn. Jeg kan jo kort si det er Norsk kommunalteknisk forening som på vegne av kommunene og fylkeskommuner og andre offentlige etater, også på privat næring, som har fått ansvaret med å forvalte og videreutvikle det. Og så har vi fått oppdraget med utviklingen av selve verktøyet. IK-bygg, kort fortalt, det er et verktøy for å synliggjøre tilstanden på byggene utifra de lovpålagte kravene som gjelder helse, miljø og sikkerhet. Og det er utviklet av og for Kommune-Norge, men det er bygd på internkontrollforskriften, sånn at det verktøyet her er like relevant for kommunale og offentlige aktører som private aktører, som eier av næringsbygg for eksempel. Regelverket er akkurat det samme. Og det ble snakket om tidligere her i dag, skal vi se, går vi tilbake, takk. Tidligere her i dag, dette med jungel av lover og forskrifter. Det er utrolig mye lover og regler som gjelder for bygg i drift. Og dette her skal være et verktøy som viser da, som er en sti gjennom denne junglen. Det er et hjelpemiddel som leder dere inn på de riktige forskriftene når dere kartlegger byggene. Og miljørettet av helsevern, folkehelseloven, er en veldig viktig del av de forskriftene som henvises til her i IK-bygg. Dette er et vanlig årshjul. Det er ofte sånn en typisk forvalter av bygg jobber. Det er å kartlegge, få oversikt over skader, feil og mangler på byggene, få synliggjort dem. Deretter er det å budsjettere, planlegge, prioritere. Man har ikke penger til alt. Man må gjøre noen prioriteringer. Hva skal følges opp? Hvor viktig er de ulike tingene man har avdekket? Så må man prioritere da å rapportere til eierne og fortelle hva de ønsker å gjøre nå, til neste år og de neste årene som kommer. Og langsiktig planlegging, det er det beste. Og det er et årshjul. Enkelt og greit. IK-bygg gir en del fordeler hvis man bruker det aktivt. Det ene er at man får lettere gjennomslag for vedlikehold. Man får synliggjort vedlikeholdsbehovet og får forankret det i de lovene og reglene som gjelder for bygget man eier. Det er lover og regler man ikke slipper unna. Det er noe man må forholde seg til på en eller annen måte. Så IK-bygg gjør det litt lettere å synliggjøre, rett og slett. Og så er det dette med kommunikasjon. Man kan lettere nå fram til eierne med IK-bygg, vise hvordan stået er. Og det gjelder også brukerne av byggene, tilsynsmyndigheter, folk som jobber med dere som sikkert selv jobber med miljørettet helsevern og kollegene deres. Så her er det flere som kan ha nytte av dette her. Det er flere roller i dette systemet.
Og så er det den tredje punktet, prioriteringer, det var vi inne på i forrige slide. Det er viktig. Man må synliggjøre, man må vite hvor man er før man kan snakke om tiltak. Hvis man ikke vet hvor man er, så er det vanskelig å vite hva man skal prioritere og hvor man skal begynne. Så man må ha innspill fra alle, inkludert brukerne av byggene. Og så er det dette med skaderisiko. På sikt så mener man, KLP som forsikrer mange bygg i Norge, de sier at de mener med dette verktøyet at man får bedre oversikt og på sikt redusert antall uønskede hendelser, små og store. Har man bedre oversikt, så har man bedre kontroll. Så KLP har gått så langt at de gir automatisk reduksjon i forsikringspremien hvis kommunene bruker RIK og bygg. Og så er det myndighetene som gjør tilsyn. Det er mye lettere å forberede dere til tilsyn og gjennomføre tilsyn med RIK og bygg. Og så kan dere også sammenligne dere med andre bygg i Norge. Er byggene våre dårligere stilt, eller er de bedre stilt? Er de dårligere, så kan det være et godt argument for at man må få prioritert nødvendige tiltak. Disse aktørene dere ser her, det er de som støtter opp om verktøyet, som bidrar til å revidere og oppdatere regelverket i IK Bygg. Det kommer stadig nytt regelverk. Tech 10 ble vist til. I fjor så kom det ny brandforskrift. Det blir gjort endringer også. Når tiden går, så blir det også gjort endringer i folkehelseloven. Og alle disse tingene her, arbeidsmiljøloven, det er ting vi tar med i denne revisjonen. Og da får vi bistand fra disse aktørene. Og det er veldig viktig i arbeidet med å tilrettelegge for et godt verktøy, at den er oppdatert, at den er kvalitetssikret. Og Helsedirektoratet er en av de aktørene som er med. Arbeidstilsynet sitter også rundt bordet. Og det er flere andre aktører som gjør et godt stykke arbeid. Så vi møtes to ganger i året, og det er veldig viktig for å kvalitetssikre at dere vet hva dere skal svare på, og at dere vet hvilket regelverk som gjelder. Ja, kjempefint. Vi må ha noen flere logoer. Det er en veldig fin måte man har klart å få det samarbeidet til. Hvert tilsyn har sitt regelverk å forholde seg til, men sammen så kan man kanskje se helheten og forstå at okay, vi må faktisk snakke sammen. Bare vise deg kart her. Det er ca. 130 kommuner og fylkeskommuner som bruker dette verktøyet i dag. Og det utvikles, og vi håper og tror at det blir flere etter hvert. Og her kan man også dele erfaringer med hverandre. Dette er et eksempel på en tilstandsrapport, hvor jeg har tatt ut av det som går på innemiljø. Og det går på temaer som renhold, lys, lyd, luft, temperatur, helsefarlige stoffer i bygget, og så videre. Det er en del av innemiljøet, sammen med kartlegging av andre forhold som gjelder bygget. Man må prøve å se helheten. Innemiljøet er kjempeviktig, spesielt for brukerne av byggene. Men du har også hensyn til byggets beskaffenhet, altså hvordan er de utvendige og innvendige forholdene, hvordan er de tekniske anleggene, det har også betydning for inneklima og innemiljø. Og så har vi spørsmål knyttet til universell utforming, som er viktig for personer med nedsatt funksjonsevne. Og så har vi spørsmål om brann og beredskap, som er viktig for å føle seg trygg i bygget, hvis noe skulle skje. Og så er det også ytre miljø, som har med flomfare, skredfare, energimerking og beredskap. Og får man tilsyn, så kan man også legge inn det her, hvor man kan beskrive de pålegg om rettelser man måtte få. Og ikke minst er kanskje den første biten her noe av det viktigste for å få et godt vedlikeholdt bygg. Det er at også eierne, kommunestyret, sier noe om hvordan forvaltningen skal være, og hvordan det er organisert. Og så skal også forvalteren besvare noen spørsmål om hvordan byggene forvaltes, og så skal brukerne også si om de har forstått hvilke lover og regler som gjelder, om de har den kunnskapen som skal til for også å bidra til å ivareta bygget. Så det går på organisering. Så til sammen da med disse trafikklysa ser man hvor skoen trykker, hvor er det gult og rødt, og så kan man gjøre prioriteringer.
Så utifra den så kan man lage en vedlikeholdsplan, tiltaksplan, og også gjøre noen diskusjoner slik at man får gjort de riktige tiltakene. Dette er jo da ønsket utvikling, at man ikke får flere røde og gule felter, men at man heller får færre. Og at man også kan vise at pengene man bruker til tiltakene blir brukt til et godt formål. Og det er spesielt viktig for eierne som skal forsvare alle budsjettene. At man kan vise til at man faktisk gjør en god jobb, og at det er en positiv utvikling i vedlikeholdsarbeidet. Og så er det sånn at dette verktøyet her skal være et praktisk verktøy. Så det finnes da på mobil og nettbrett. Sånn at man enkelt kan gå i bygget, gjøre tilstandsvurderinger, ta bilder, skrive kommentarer. Og det går rett inn i IK-bygg, og man kan lage rapporter rett etterpå. Man kan følge opp disse ved å lage oppgaver og tildele de noen, slik at de blir utført og lukket hvis man velger å eller på de tiltakene man velger å prioritere. Og så er det også viser noen eksempler på hvordan selve webløsningen ser ut. Dette er noen skjermbilder. Jeg har fått lov til å bare ta et eksempel fra Nordfron. Og her ser man innemiljøet med renhold, luftkvalitet, temperatur, lys, lyd og støy og helsefarlige stoffer. Og her er det gjort en god kartlegging. Det er ikke alt som er besvart ennå, men her ser man hvor det er gult, hvor det er rødt og hvor det er grønt. Og så har man kostnaden på siden her. Man gjør et estimat på hva det koster å utbedre disse feil og manglene. Og det kan man bruke da til budsjettsammenheng. Så hvis vi går inn på et av disse byggene, og så ser vi for eksempel på temperatur. Er temperaturforholdene tilfredsstillende? Der er det 5 lenker til lover og forskrifter, og også veiledere, sånn at man kan lese litt mer om hva slags krav som stilles. Og det man ser på høyre siden her, det er om det er lagt inn noen kommentarer og bilder, så trykker man på det, så får man opp kommentarer og bilder. Og det er veldig bra når man skal gå inn og se hva er det som er årsaken når man har gjort den vurderingen man har gjort. Og det er helt vesentlig for å kunne underbygge og gjøre prioriteringer. Og hvis man trykker på lenker til lover og forskrifter, så kommer man rett inn på oversikten, skal vi se, hvis vi går rett her tilbake igjen. Kommer man rett inn på oversikten over lenkene, som viser da faktaside om temperatur, som kommer fra Arbeidstilsynet, veiledning om klima og luftkvalitet. Og så er det Folkehelseinstituttet, anbefalte normer for inneklima, forskrift om utforming og innretning av arbeidsplasser, og det siste, forskrift om miljørettet helsevern i barnehager og skoler. Og det er paragraf 19, som er direkte henvisning til forskrift. Og når jeg trykker på den nederste linken, så kommer jeg rett inn på inneklima, paragraf 19. Virksomheten skal ha tilfredsstillende inneklima, herunder luftkvalitet. Temperaturregulering og ventilasjon skal være tilpasset bruksområde og arbeidsårstidsvariasjoner. Så det er bare et eksempel på hvordan man kan gå ned og se hvorfor vi stiller de spørsmålene vi stiller, og at dere kan da være sikker på at det er disse kravene som gjelder for dere. Dere skal ikke være jurister. Dere skal få hjelp og veiledning, og det håper vi IK-bygg gjør. Yes. Dette er bare et eksempel på rapport, PDF. Når man har lagt inn bilder og kommentarer og gjort tilstandsvurderinger, så får man enkelt skrevet ut en sånn rapport. Og det kan vises frem til tilsyn, eiere, eiendomsforvalteren, hvem som helst. Og det som er viktig i videreutviklingen er at vi lager nå egne sjekklister, ikke bare disse sjekklistene som myndighetene er med på å utarbeide. Og disse sjekklistene som myndighetene har utarbeidet, de er kallet standardiserte, men dere kan nå fremover lage deres egne sjekklister og få tilpasset det sånn som dere vil. For eksempel en sjekkliste på vernerunde. Skal dere hente spørsmål fra IK-bygg, legge til egne. Dere kan selv velge svaralternativer, og alle disse sjekklistene kommer da på mobil og nettbrett, sånn at dere kan gå ut på bygget og
kartlegge og besvare spørsmålet. Og de kan dere også lage da rapport på, og dere kan følge opp avvika. Og så kommer risikoanalyse. Det en del av videreutviklingen, og da kan dere faktisk, basert på tilstandsvurderingene, de feil og mangler dere har funnet, så kan dere gjøre en risikoanalyse for å rett og slett evaluere hvorvidt dette her noe man må følge opp. Og da har man muligheten til å gjøre en utredning på konsekvens og sannsynlighet for at uønskede hendelser oppstår som følge av at tilstanden ikke god nok. Og den assembles integrert med IK-bygg. Og her bare en oversikt som viser en sånn risikomatrise. Hvor feil, altså hvilke tiltak som eventuelt bør prioriteres hvis det viser seg at denne risikoanalysen, hvor flere hendelser havner på rødt, da bør man virkelig ta en diskusjon på hva man skal gjøre. Yes. Veldig bra. Jeg har kanskje vanskelig for å skjule at jeg logrer hver gang det blir noen presentasjon av IK-bygg, for jeg synes det virker som et sånn veldig bra verktøy, rett og slett, som kan være et hjelpemiddel, altså som kan gå rett inn i systematisk folkehelsearbeid, fordi at først skal man kartlegge situasjonen, og så skal man analysere, og dette med analysen en kjempeutfordring, og den bør helst skje i fellesskap med flere som vurderer situasjonen, og da kan man få det samlet sånn som her. Mange takk skal du ha, lykke til. Takk. Takk. Takk skal du ha. Ja, da har vi tatt en sånn sjefsavgjørelse nede på første rad her, og funnet ut at vi gir dere en times lunsj. Da får dere litt mer tid til å prate sammen og treffe kolleger og få noen gode eksempler og modeller og tips om hvordan arbeidet kan gjøres. Så da spiser vi lunsjen utenfor her til høyre. Jeg regner med at det stilt opp noen mat der igjen. Og så samles vi her igjen da senest, 10 på 12:30.